Ved å fjerne hodeskallet med øyne og gjeller får vi et produkt som består av kjaka med et forbausende godt fiskekjøtt. Kjakene alene kan saltes og kokes, og eller de kan steikes eller grilles. Som delprodukter ellers fra hodet fås en tunge og to medaljonger. Underdelen av hodet tres på en metallstake slik at tunga kan nås med kniv. Deretter fjernes den som vist. Utstyret ved jobben varierer, men ved hjelp av en kort skarp kniv skjæres kinnkjøttet ut. I eksempelet her er det bare vist hvordan det gjøres. Dette er kjøtt som er saftig og mørt, velsmakende og lett å lage til. Skyll produktene grundig etterpå og la vannet renne av før varene ises eller kjøles.